Hallo alle sammen, Sara Nordli her. Jeg er en av de nye ambassadørene for Hest 360. Jeg er ambassadør for dressur, og jeg er 19 år, jeg er young rider. Jeg er per nå på satsingsgruppa for young rider i Norge. Og det her er Saubi, dere skal få bli litt mer kjent med han også. Han er en nå 8 år gammel tysk varmblods. Som skal være min young rider partner, og forhåpentligvis nå videre enn det også. Vi har vært et team nå, ja, snart et år, og gleder oss masse til en ny sesong med nye muligheter. Vi har store mål for sesongen, og gleder oss til å ta dere med på reisa. Min første video for Hest 360, så tenkte jeg det at dere skulle få lov til å være med på min og Saubis reise gjennom det året som har gått. Så jeg har tenkt til å vise dere litt videoer fra den første økta vi hadde sammen, til den siste økta vi har hatt sammen, for å se litt på utviklingen vår. Jeg skal prøve å komme med litt lærerik info innimellom slagene også. Og så er det jo nemlig sånn at frem til nå denne sesongen begynner ordentlig, så blir det litt sånn her treningsvideoer, litt tips og triksvideoer. Jeg synes det er veldig viktig å vise litt hvordan man har startet, når man feiler litt, hvordan man retter på de feilene man gjør, og en virkelig realitet bak treningen. Fordi det er sånn at det er faktisk ikke alltid bra på trening, hverken for den ene eller den andre. Jeg og Saubi jobber veldig hardt for å få til det vi skal få til, og det er mye trening som ligger bak før man rir ned den første midtlinja på stevnet. Så nå kommer det jo en sesong, og sesongen blir bestående av, hvis alt går etter plan, en del utenlandsstevner og morsomme treninger, samlinger. Ja, masse gøy. Og da er det jo litt fint at dere også får se at det er ikke alltid som det blir vist på Instagram. Det er mer bak det enn det som blir vist. Så følg med. Så her har vi en video fra ett år siden, der jeg og Saubi jobber med travær på voltet. Som vi kan se, så er han litt svak i det arbeidet, så det går litt hastig. I tillegg så er han litt åpen i formen, og nikker litt på hodet, og det er tegn på at han er litt svak i det arbeidet vi driver på med. Men han setter seg relativt bra, og viser god tendenser. Ja, som vi kan se her, så har vi liksom utifra jobbet travær på voltet, gått inn til rien pirouette. Piruetten her er jo da litt stor, og vi ser at den blir litt åpen i formen på slutten. Så havner den litt på forparten nå gjennom svingen her. Ja, og da kan vi se nå at jeg rir en piruett for et år siden, samtidig som i denne lille ramma så rir jeg en piruett nå nylig. Og da ser vi at piruetten har blitt mye mindre, mye mer sentrert, sett seg mye mer på bakparten. Han er rett og slett blitt veldig mye sterkere i arbeidet. Så trav er Saubi sin sterkeste side, definitivt. Men vi har fremdeles mye å jobbe med her også. Dette er en video fra et år siden. Du ser det litt som knot av og til. Han har et ganske godt grunntrav. Han bruker bakparten godt. Men som vi ser, så er det ganske mye trav å håndtere. Så han trenger liksom å jobbe med den her. Klare å holde seg stabil, holde balanse. Samtidig som man kan holde en jevn kontakt. Som vi ser her, ble det litt mye for han. Men det er viktig da, selv om det blir en liten feil, å rose han, ri videre og prøve på nytt. For misforståelser kan det faktisk bli. Sånn som det.
Her ser vi at travet flyter fremdeles veldig lett, og det har blitt litt mer stabil i kontakten. Dette er fra samme økt. Og her jobber vi i en versade. Vi ser at han har god tverring, god bøy, og litt ustabil der i volta. Og det er fordi, nok en gang, han mangler styrke og stabilitet i arbeidet. Men gode tendenser, og det er det som er viktig at vi ser på. Her går vi inn i en traver, og vi kan se at han er litt åpen i formen. En god tverring. Og her kan vi se stor forbedring på økning i travet. Der ser du i ramma der, så er det en video fra noe nylig, og han jobber så fint. Så selv om vi har hatt et år der vi har fokusert mye på trening, mye på å bygge styrke og på å bygge samarbeidet mellom meg og Sabi, så har vi også vært ute og startet litt stevner. Jeg har lagt med en liten snutt fra HM Unghest. Det var det siste stevnet vi nå har vært på i fjorårets sesong. Så med det stevnet så gjorde vi oss klar for en sesong som kommer nå, med litt større stevner og mer press. Og det er alltid god lærdom å ha med seg. Min tanke med videoer fremover er jo det at jeg skal ta dere med på hele reisen. Det vil si alt ifra treninger, hverdag, store stevner, små stevner, hvordan jeg trener meg selv. Rett og slett hvordan en hverdag og konkurransehverdag, forberedelser til konkurranse, alt. Så det blir mye av det fremover når sesongen nå er fullt i gang. Så det blir gøy. Så med det sier jeg og Sabi. Takk for i dag. Vi ses. Det er en blooper. Ok. Skal vi se. Vi prøver på ditt. Så med det... Nå er det snø i øret. Ja. Ok.